Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro. Jeg Pia. Og i dag så har vi en samling av ting vi har lyst til å vise dere som vi har kjøpt oss i det siste. Her er ikke alt fra en gang, det er litt sånn forskjellige ganger, men vi har i hvert fall nå samlet opp nok til å vise det til dere. Første butikken vi skal vise fram fra Kid. På ryggesenteret. Første er sånn rosa sløyfe-servietter. Nå har rosa sløyfe-produktene kommet i butikkene, og da pleier jeg og Guro alltid å kjøpe noe. Igjen så hadde jeg lyst på drikkeflaska da, men jeg kjøpte jo drikkeflaska i fjor, så jeg klarte liksom å... Eller egentlig så var det Guro som sa at jeg trengte ikke en til. Og så kjøpte vi hver vår sløyfe som vi kan ta og putte på veska eller jakka som vi kan gå med den måneden her, for å hjelpe å gi oppmerksomhet da til brystkreft og rosa sløyfeorganisasjonen. Så fant jeg den kjøkkenbollen, det er ikke det det heter, det heter bare bolle, som det her. Jeg kjøpte to stykker for at det her er en sånn veldig fin sånn frokostblanding eller havregrøtbolle. Jeg og Guro snakket sånn kjapt om det i IKEA-innkjøpsvideo nå, fordi at våre boller som hører til serviset vårt er veldig, de er veldig store, og så er de egentlig ikke så veldig dype. Så de her blir veldig fine å bruke til frokost da, for at... Det var unnskyldningen jeg brukte når jeg så dem i hvert fall. Så har vi handlet på Clas Ohlson. Der har vi også kjøpt et par ting. Til 40 kroner så kjøpte jeg meg et lite mål. Det her er 10 dl, men de andre lite målene jeg har er litt sånn dårlig skrift på og sånn. Nå synes det ikke like godt, så jeg må liksom myse så fælt. Det gidder jeg ikke. Overraskende nok så kjøpte jeg meg målekopper. Det er ikke måleskje, men det er målekopp. Så sier det samme egentlig. De koster 70 kroner og er veldig søte. Jeg liker de fargene her. Og det er fire størrelser. Nei, men se så søt da! Ja. Se! Og så er det en sånn liten cupcake i her. Og jeg liker for det står både målet 1/4 kopp og 0,5 dl på det her. Noen oppskrifter kommer i kopper og andre går i dl. Selvklebende kroker fordi vi skal ordne litt på kjøkkenet. Og den koster da 39 for den og 49 for den. Vi var litt usikre på hvem som kom til å funke, så derfor så kjøpte vi to forskjellige. Men vi får alltid bruk for de her andre steder hvis vi ikke bruker alle på kjøkkenet. Det siste vi kjøpte på Clas Ohlson var tre sånne organiseringsting. Kjøpte to av dem som kostet 29,90 per stykk, og så kjøpte vi en sånn mini igjen til 24,90 per stykk. Vi var også innom Toys R Us på Ski for å kjøpe litt Halloween-stash. Vi har kjøpt et spindelvev, heldigvis uten edderkopper. Men det er bare, det her er tiltenkt for å bruke i bakgrunnen på en Halloween-video. Så kjøpte vi hver vår hårbøyle med hodeskaller på. Guro brukte sin i videoen vi filmet i går, så derfor er hennes åpen. Men igjen bare en sånn morsom ting som vi tenkte vi kunne ha på oss i videoen, og den kostet 10 kroner, for jeg tror det er sånn rester fra i fjor. En lyslenke med hodeskaller på, igjen for Halloween-video purposes. Men det her er sånn batteridrevent, og det synes jeg er veldig smart, for da slipper man liksom å måtte være i nærheten av en kontakt og sånne ting, så kan man faktisk henge dem av hvor som helst. Pluss at de kan brukes utenom Halloween også. Og det siste er bare en sånn paper garland med edderkopper på. Dette er den nærmeste edderkopper vi kan ha i huset, uten at jeg friker helt ut. Til 49 kroner på Cubus så fikk jeg meg en høyhalsa genser i denne lyse beige fargen. Nå begynner det å bli kaldere. Jeg fryser veldig lett, sier dama i t-skjorte. Den tenkte jeg er veldig kjekt for meg siden jeg blir litt fort kald. Og til 50 kroner så tenkte jeg om... Nei, det gjorde jo absolutt ingenting. Tilbud, folkens, tilbud. På Lindex så kjøpte vi oss hver vårt leppeprodukt. Dette er noe vi skal filme en first impression video på. Guro kjøpte seg... en Maybelline New York Vivid Matte Liquid by Color Sensational, som da er, jeg tror det er en sånn liquid lipstick type ting, i fargen Nude Flush, som er en veldig fin og mørk rosa farge. Jeg skal sjekke ut denne her, det er Maybelline New York Color Drama Intense Velvet Lip Crayon. Hoi! Og det her er i farge 310, som ikke har, jo, Berry Match. Morsomt. Som da er en sånn lip crayon ting, så jeg skal teste. Jeg tror vi kommer til å ta det her i hver vår video, siden det ikke er samme tingen. Men i hvert fall first impression, så dere kan jo glede dere til det. På Nille, på Amfisenteret her i Moss, så kjøpte jeg den her. Det er et sånt lysskilt av en pil som går på batteri.
Og den altså jeg digger sånne lysskilt, og det er bare for å lysne litt opp og gi et lite sånn ekstra sånn pop med et eller annet her i stua. Og på TGR på Amfisenter Moss så kjøpte jeg også et sett med 12 sånne tupper til sprøyteposer i alle slags forskjellige fasonger og tingetang. Så nå kan jeg leke meg litt med liksom sånn border på kaker og eller muffins eller noe sånt, så det synes jeg var skikkelig gøy. Og så kommer de i en sånn boks, så det er lett å oppbevare dem. Strålende. På meny på Ski Storsenter så fant jeg Guro vårs hver vår hårfarge. Den var satt ned, så det kostet 60 kroners pakka. Jeg kjøpte 2 pakker, Guro kjøpte 2 pakker. Og dette er fargen. Jeg vet hva dere tenker. Og jeg bare, ja. Altså, jeg var så fornøyd når vi farget håret sist hos frisøren. Og jeg bare elsket det, men nå har jeg lyst til å være enda litt modere og gå enda litt mer oransje. Og så får vi se hvordan det her går da. Jeg tør ikke å gjøre det en dag jeg skal på jobb en dagen etter. Nei. Så jeg må gjøre det når jeg har fri, sånn at Guro kan kjøre ut og kjøpe mer hårfarge hvis det her blir helt, ja, ikke bra. Det er i hvert fall Garnier Olia Permanent Hair Color. Jeg kjøpte Intense Mahogany. Og jeg kjøpte Intense Copper. På Søstrene Grene så kjøpte jeg nok en lite mål, bare for at jeg er nødt til å bytte ut de gamle. Så det her kostet 14,40, så 15 kroner da, for et lite mål, eller et halv lite mål, som det også kanskje heter, jeg vet ikke. Det siste vi kjøpte var de to tingene her, det er bare sånne cellofan, er det det heter? Cellofanposer og merkelapper som vi skal bruke i Vlogmas faktisk. Til hvis vi lager litt sånn spiselige gaver og sånne ting, så er det greit å ha noe å pakke det inn i. Så man tenker alltid fremover når man lager YouTube-videoer. Det var det vi har kjøpt oss de siste 2-3 ukene egentlig har det blitt. Trykk liker hvis dere liker de videoene her. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer. Vi dedikerer denne videoen til Linnea Myhre som sa noen så utrolig koselige ord om oss i saken som P3 skrev i forbindelse med dokumentaren vi var med på. Og hun nevnte det at hun likte innkjøpsvideoene våre veldig godt. Så derfor så dedikerer vi denne videoen til deg, Linnea. Tusen, tusen takk. Takk til deg som så på, og så snakkes vi. Ha det!